morgen. Jeg heter Tord. For alle som vet det, og alle som ikke vet det. Jeg tenkte jeg skulle snakke om faste, ja. Det er derfor det er fullt hus. Så det er bra. Jeg tror det er noe som jeg snakker alt for lite om. For det jeg tror det er... ja, det er veldig kraftig, da. Så... Nye, hva er det vi skulle kalle den, Lars? Nytestamentlig fasting. Ja. Så det er jo ikke bare noe som var før. Det er noe som er høyest aktuelt, da. Å faste. Det er frigjørende. Så siden det er så frigjørende, så tenkte jeg skulle starte med å synge et lite vers, selv om jeg ikke er noen sanger. Og da kan dere høre på teksta, og de som kan synge med, tenker jeg. Jeg vet ikke om dere har hørt noe vi er tilbe min Gud. Det er egentlig bare et refreng som går om og igjen og om igjen. Men jeg prøver det. Frimod vet jeg stolen, ser jeg. Så nå vil jeg tilbe min Gud av hele min sjel. Gi han mitt alt. Og ikke bare en del. Jeg løfter mine hender til kongen stor. Priser ham gjennom alt. Det er noe med den teksten der da. Som jeg mener går veldig hånd i hånd med det vi skal snakke om i dag. Når vi er tilbe min Gud... av hele min sjel, gi han mitt alt, og ikke bare en del. Og det går litt på den fasten, da. Å gi seg selv helt over, egentlig, til Gud, og bare ha fokus på han. Verden prøver å stjele fokus hele tiden. Det er sånn der. Og det er en sånn frigjørende greie, da. Jeg hopper jo litt hit og dit når jeg deler ting, så det får dere bare holde ut i dag også. Men jeg vil gå til Galaterbrevet 5. Det er noe som har vært med meg hele min reise. Jeg ga jo livet mitt helt til Jesus når jeg var ca. 29-30. Og jeg brukte en del tid i Galaterbrevet lenge. Det med ånd og kjøtt. Vandre i ånden. Men jeg sier vandre i ånden, da skal dere slett ikke fullføre det kjøttet begjærer. For kjøttet står imot ånden, og ånden imot kjøttet. Disse to står imot hverandre for at dere ikke skal gjøre de ting dere vil. Men hvis dere blir ledet av ånden, da er dere ikke under loven. Kjøttets gjerninger er åpenbare. De er ekteskapsbrudd, hor, urenhet, skamløs utukt, avgudsdyrkelse, trolldom, hat, stridigheter, sjalusi, vrede, selvhevdelse, splittelser, partier, misunnelse, mord, drukkenskap, umoralsk festing og lignende gjerninger. Om disse gjerningene sier jeg dere nå på forhånd, som jeg også sa til dere tidligere, at de som lever slik skal ikke arve Guds rike. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, tålmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet, saktmodighet, selvtukt. Dette er ikke loven imot. De som tilhører Kristus har korsfestet kjøttet med alle dets lidenskaper og lyster. Hvis vi lever i ånden, la oss da vandre i ånden. La oss ikke trakte etter tom ære, så vi egger og misunner hverandre. Og der, når jeg var ny på veien, så gledet jeg meg veldig over at, for jeg hadde jo bare vært i kjøttets gjerninger. Og gjerninger er noe de gjør. Og frukt er noe som kommer av seg selv, da. Åndens frukt. Så jeg gikk 100% da, i kjøttets gjerninger. Det var der jeg hadde livet mitt.
Og så så jeg at det begynte å skifte, da, at jeg kunne stryke noe på den der kjøttets gjerningslista, så kunne jeg krysse av noe på åndens frukt. Det syntes jeg var moro. Og se at det var en forandring. Og sånn er det da med helliggjørelse, at det er en vandring, da. At vi er liksom målet, da, å ligne mer og mer på Kristus sjøl. Og det er en prosess, og det skjer ikke nødvendigvis over dagen, men det kan skje gradvis, og noen kan skje fortere utvikling, da. Men dette styrer vi litt sjøl òg. Og der kommer også faste inn i bildet, da. For hva gjør fasten? Den tar livet av det kjøttet. Den dytter deg. Det er en sånn kjempeboost over i åndens verden. Faste er tosidig. Det er en sånn rent fysisk del som er tilgjengelig for alle, om de tror eller ikke. Masse fordeler med å faste. Kjempemasse. Verden veit det. Og så har vi en ekstra som tilhører Kristus. Vi har en åndelig greie her òg, som er bare helt rå. Så jeg har lest en bok, da, som jeg kommer til å referere litt fra, som ble skrevet på 50-tallet. 'Atomic Power with God, Fasting and Prayer'. Og han som har skrevet den, han har en del uttalelser som jeg kommer til å referere til, og da, det er hans uttalelser. Han hadde en uttalelse bl.a. at 21 dager faste kunne nesten sammenlignes med hva du kunne åpne opp på 21 år. I den åndelighetsreisen, liksom, fordi det er kraftig, da. Så han snakker om bare vanlig bønn er jo dynamitt, liksom. Men faste og bønn, det er atombombe, liksom. Det er kraftige saker, da. Det skjer ting. Og han refererer, jeg kan lese litt her etterpå, men hva som skjer bare rent fysisk, som er tilgjengelig for liksom alle, om du tror eller ikke, det er egentlig helt rått. Og da det starter jo egentlig når du slutter å spise, som en sånn rengjøring av kroppen. Da har jeg spurt folk at la oss si at du er 50 år eller 60 år, åssen hadde huset ditt sett ut hvis du ikke hadde støvsugd på 50-60 år? Det hadde jo ikke vært så bra. Og sånn er det egentlig med kroppen òg, da. Hvis du ikke har fasta over en lengre periode, så har du masse dritt i kroppen som du ikke får ut på noen annen måte enn å faste. Det er den eneste måten å få det ut. Han sier det, han Franklin Hall, at de fleste sykdommer har med forurensning i blodbanen å gjøre. Faste renser det, da. Så det er liksom utallige sykdomsplager som kommer med forurensning av blod og blodbaner, da. Og det er en rengjøring, da. Og det er ingen her som vil ha banna i kjerka. Og de fleste som ikke tror på Gud òg, vil ikke banne i kjerka. Men det er jo ikke dette bygget som er tempelet. Kjerka, det er jo kroppen vår. Det er jo kroppen vår som er kjerka. Det er jo der Den hellige ånd bor. Så det er noe med å ta vare på kroppen òg, som er viktig, da. Og den renseprosessen. Jeg tenkte kanskje jeg skulle si litt om det litt sånn fysiske først, og så gå over til det åndelige, og da åssen faste fungerer. Og da, når du slutter å spise, så begynner kroppen å kvitte seg med giftstoffer. Kroppen føles kanskje ikke så veldig bra til å begynne med. Kan kanskje lukte litt vondt, få dårlig ånde. Urenheter som kan komme ut gjennom hud, ting og tang. Så kommer det over noen dager, så snur det. Og kommer det over 10 dager, så er det, da har du liksom kasta ut all dritten av kroppen.
Sultfølelsen er borte. Du er helt tilfreds med å ikke spise. Energi begynner å komme tilbake, for den får en dupp med en gang. Du får mer energi igjen. Du trenger ikke å pusse tennene, for du har ikke dårlig ånde. Du lukter ikke vondt. Kroppen lukter ikke vondt, rett og slett. For du har ikke noe dritt som skal ut. Ja, så det er forskjellig sånn. Så du kommer over, ja, 10 dager, så går ting bare av seg selv. Så det er helt greit. Livet er greit å ikke ete. Du sparer ekstremt mye tid. Ikke spiser, ikke går på do. Ikke sant? Der har du spart timesvis om dagen. Om du er i jobb, da, så har du i hvert fall spart mange timer som du heller kan bruke i ordet eller med Gud, da, som du ellers bare hadde brukt på de to tinga. Ja. Så en annen ting er at vi er jo, hvis vi er kjøttstyrt, da, så har, de sier at verden sier at antall laster liksom er konstant, det er et ordtak der som jeg ikke husker nå, men sånn er det jo for mange. Det gjelder, hvis du ikke er frelst, så kan det være sånn at du bytter en last med en annen, så det er en sånn viss sannhet i det, da. Summen av laster er konstant, er det de sier. Det gjelder ikke hvis du er frelst, men det kan sikkert gjelde i verden til en viss grad, da. Du bytter ut en ting med en annen. Men i det fysiske også, da, så mange sånne laster som avhengigheter, da. Snus, røyk, overspising. Du kommer over en periode så du er kvitt det, da. Det er borte. Folk som har sånne forskjellige seksuelle ting som de er avhengige av, om det er porno eller andre tanker eller et usunt seksuelt fokus i sitt eget ekteskap, hva som helst, det forsvinner, for den sexlysten, den er borte. Det er bare sånn det er. Jeg tenker da at også innad i menighet, folk som har angrep av seksuelt kaliber, da, om det er homofili eller hva som helst. Hvis menigheten hadde fasta, at det hadde vært noe du vanligvis gjør, så hadde du ikke hatt de problemene. Det er en påstand jeg har. For at du hadde fått sånne angrep, og så hadde du gått inn i en 21-dagers faste, så hadde du tatt den løgnen ved rota, i stedet for at den hadde fått eskalert. Så hadde du fått drept de angrepet som kommer av lystfølelse, for eksempel, de hadde du fått bare tatt med en gang, og så hadde du avslørt løgneren, i stedet for at det får det til å eskalere, da. Så når jeg sier noe, deler i menigheter og sånt, så forkynner jeg på en måte som vitnesbyrd, for jeg har levd liv. Jeg står ikke og snakker om noe jeg ikke har prøvd. Jeg snakker ikke om ting jeg ikke har opplevd. I mitt gamle liv, som sagt, jeg var 100% i den kjøttverden. Jeg har gjort så mye idiotisk og vært avhengig av så mye dritt. Og jeg vet at Jesus har satt meg fri fra alt, og så er det ting og ting han kan gjøre, da. Men jeg har også snakket med folk som tenker at når jeg begynner å prate om faste, at her er det bare en sånn ny doktrine, og du må være forsiktig med det og sånn. Og det er helt enig at faste er bare en del av det kristne livet. Det er ikke noe sånn at nå skal alle hoppe på fastinga, og så blir alt suverent. Nei, det er en del av det, for at når Jesus hang på korset, så sa han at det var fullbrakt. Vi får ikke gjort noen ting. Vi får ikke noe mer av Guds gunst eller noe som helst. Det er fullbrakt. Vi kan ikke legge til noe. Vi kan ikke trekke fra noe. Det Jesus gjorde på korset, det var nok. Så det må vi bare... Sånn er det bare. Men vi har... jeg leser litt igjen. Jeg går til Matteus 6, tenker jeg. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg går et helt annet sted. Men
Jeg går til Matteus 17. Da de var kommet fram til folkemengden, kom en mann til han, knelte for han og sa, «Herre, miskunn deg over min sønn, for han plages av månesjuke og lider forferdelig, for han faller ofte i ilden og ofte i vannet. Derfor tok jeg ham med til disiplene dine, men de kunne ikke gjøre ham frisk.» Da svarte Jesus, «Du vantro og vrange slekt, hvor lenge skal jeg være hos dere? Hvor lenge skal jeg holde ut med dere før han hit til meg?» Jesus truet den, og demonen kom ut av ham, og barnet var friskt fra samme stund. Da kom disiplene til Jesus mens de var alene og sa, «Hvorfor kunne ikke vi drive den ut?» Jesus svarte, «På grunn av deres vantro. Sannelig sier jeg dere, hvis dere har tro som et sennepsfrø, kan dere si til dette fjellet, flytte herfra til dit, og det skal flytte seg, og ingenting skal være umulig for dere. Men dette slaget farer ikke ut uten ved bønn og faste.» Og det Jesus snakker om, han snakker ikke om at det mangler tro, han snakker om at det er vantro som er problemet. Og troen, har du, den fikk du, ikke sant? Du tok imot Jesus, du hadde tro, du sa ja, troen er der. Vi alle tro. Vantro er problemet. Og da kommer faste inn. Så for å fjerne vantro, for det er dynamitt, nei, det er atomic power, står det. For å fjerne vantro. Og det går, som sagt, nå har jeg tatt en del sånn fysiske ting, jeg skal si mer om det i forhold til sykdom. Men det er også det med den friskheten, som den helsa som Jesus har betalt på korset, da. Og den kan feste seg, sykdommen kan feste seg til oss. Jesus har betalt for all sykdom. Han tok alt på korset. Han sa det var fullbrakt. Han har tatt hvert eneste forkjølelse, hver eneste kreftcelle. Han har tatt alt. Det er på grunn av vantro. Vi mangler ikke tro, vi har vantro. Faste, ta livet av vantro. Når du lever med Gud, og du skjønner at det, ting bare detter av, da, at jeg trenger ikke mat for å leve, jeg kan leve av Guds ord. Det var det Jesus sa når Satan prøvde å friste med alt mulig rart. Han levde av Guds ord. Lever ikke av brød alene, men av hvert ord som kommer ut av Guds munn. Og når dette her begynner også, det som skjer i fasta, så begynner du også å skjønne at jeg lever ved Gud. Det er Gud som holder liv i meg, og vantroen går. Det er det Jesus snakker om her. Det kommer, dette slaget farer ikke ut uten ved bønn og faste. Så vi har noen valg. Jesus har gjort alt fullbrakt, og så har vi valget, vil vi ta imot alt Jesus har for oss? Og hvordan skal vi ta det imot da? Og da er vi jo gjengs enige om alle sammen at vi må lese Guds ord, være sammen med andre kristne, høre på prekener, men vi glemmer den faste biten da. For den er litt sånn ubehagelig. Det er den. Han er det de første dagene, det er bare sånn det er da. Men det er, resultatet er helt rått. Sier det treningsfolk og sånn, no pain, no gain. Det er bare sånn det er. Han må tynne seg litt, og så hører jeg mange si at ja, men jeg klarer ikke. Nei, vi klarer ingenting, men Gud, alt er mulig for Gud, og han bor i oss. Så hvis du vil, så kan vi gå tilbake til den sangen. Når jeg tilber min Gud av hele min sjel, gi han mitt alt, ikke bare en del. Altså, vi vil gi oss 100% over da. Vil vi bli kvitt alt som tynger? Første gangen jeg fasta, så
var det en kompis av meg, og han hadde ikke gitt livet sitt til Jesus. Han hadde hørt om faste på NRK, på Newton. Og jeg veide for mye, så det hørtes ut som en god plan for å gå ned i vekt. Ja, snakket jeg med en annen kar her som er over 70. Og jeg spurte, har du fasta noen gang? Han sa, ja, jeg har gjort det en gang. Fordi VG hadde en reportasje på 80-tallet angående fasting. Da tenker jeg at, ok, han fikk det fra VG, jeg fikk det en kompis som hadde sett på Newton. Hvorfor er det ingen som har fått det i menigheten? Det er jo her, det er vi som har, det er vi som har den fasten som er helt rå. Det har ikke verden, det kommer ikke fra VG eller Newton, for de har bare den fysiske delen, og den er rå i seg selv. Men det åndelige, det er bare helt rått. Så, jeg skulle si, dette er jo nådemenighet, så da må vi snakke litt om nåde, da. Hva er nåde? Nåde er jo ikke bare at vi ikke gjør noe. Nåde er Guds kraft til å leve det nye livet. Det er det det er. Vi har fått nåde til å leve det nye livet, da. Så det er kraft. Og det er... nåde er ikke at vi ikke skal gjøre noe, da. For at vi har jo tatt valg om å bli frelst. Jesus kalte på oss. Men vi tok jo et valg. Vi sa jo ja. Så vi gjorde jo noe. Ikke sant? Vi har gjort noe fysisk. Vi har sagt, ja, Jesus, kom inn i livet mitt. Når vi var døpt, så tok vi et valg. Vi gjorde en fysisk handling, liksom. Når vi ber, så gjør vi jo det. Når dere kjørte hit i dag, så tok dere et aktivt valg om å sette dere i bilen og kjøre til evangeliehuset. Og vi, ja. Sånn, hva gjør vi? Vi kom hit i dag i stedet for å sette oss ned og se på et eller annet på TV, ikke sant? Vi må ta aktive valg, så det er jo det jeg tenker da med fast, at vi må ta et aktivt valg. Og hvis vi sliter med ting, da, så har en snusavhengighet, eller se på noe du ikke skal på nett, eller eter for mye, du vet at du eter mer, og det gjør vi i pinsemenigheten, sånn er det bare. Ja, det er ikke til å stikke under en stol. Kake er jo som snus og røyk i pinsebevegelsen, det er bare sånn det er. Det er ikke til å stikke under en stol, og da hvis du ikke klarer å si nei til kake, da jeg sier ikke at du ikke kan ete kake, men hvis du ikke klarer å si nei til kake, så er det et problem. Det er et problem som kan løses ved faste. Ikke sant? Så jeg hopper litt da, men hva er tro? Tro er full visshet om det man ikke ser. Og det er viktig da, for det, når vi lever i tro, og det kommer et angrep, eller du har en eller annen fysisk greie som du ser på kroppen kanskje, og du kjenner den der, og skal vi tro at Jesus har tatt alt full visshet om det du ikke ser? Ja, vi trenger å få ut den vantroen da. Og som jeg har sagt før når jeg har forkynt, at vi må bygge forsvar i fredstid. For det er når vi ligger vi ned og slått, så er det vanskeligere. Det er mye vanskeligere hvis du har skikkelig smerter i kroppen. Det er mye lettere å bygge dette her og komme dit hen før vi er der. Vi må bygge forsvar i fredstid. Det er som Norge nå. Nå har vi fred. Vi bør bygge forsvar nå. Ikke legge ned. Vi bør bygge forsvaret for at sånn som på når tyskere kom og forsvaret var nede, det er vanskelig å få gjort noe. Når båta kommer inn i Oslofjorden, du får ikke gjort noe med det. Du må ha forsvaret klart på forhånd, og sånn er vår vandring med Kristus. Vi må bygge det forsvaret når vi er friske. Så når motstanderen dunker på og sier at hei, du er vel litt syk. Nei, det er jeg nok ikke. Dessverre.
For at jeg lever av Guds ord, jeg skjønner, han sier at jeg er frisk, så jeg tar ikke imot. Du kan ta med deg dritten din og gå, for at jeg tilhører Jesus, så han har satt meg fri fra alt. Det jeg refererer ofte til Shadrach, Meshach og Abednego, for at historien inspirerer meg sånn. For de var jo trua på døden, liksom. Bøy kne for meg, sa Nebukadnesar, eller så havner dere i ildovnen. Nei, vi bøyer kne for Gud. Det er den eneste. Ja, ok, da skrudde han opp temperaturen 7 ganger til i ildovnen. Men de nekta, og de overlevde. For de hadde bygd forsvaret sitt i fredstid. De stolte på Gud gjennom alt. Det samme om vi dør, lever eller dør, spiller ingen rolle, hører Herren til. Og hvis fienden ikke klarer å skremme oss, da, da har han heller ikke noe, da har han ikke noe våpen, da, for det er jo det han bruker. Han skremmer oss. Og har han ikke noe å skremme oss med? Hvis vi ikke er så glad i livet, sånn som Paulus sier, da, at å dø er vinning, liksom. Da har ikke fienden noe på oss lenger. Han har ikke noe å true oss med. For vi tilhører Herren om vi lever eller om vi dør. Da er vi skuddsikre, da. Og så vet vi det for unga våre, og foreldra våre, og vennene våre, at de er i samme båten, så kan de ikke begynne å pelle på unga våre selv, for vi vet at de tilhører her nå. Om de lever eller dør, så kommer de rett til Jesus. Og der er det bedre enn her. Jeg seiler både hit og dit, men dere får bare henge med meg. Jeg tenkte på Jesus, da. Han hadde ikke gjort ett under før han var 30. Han tenkte når han ble født, jeg regner med at mora og faren hans, de fortalte om fødselen hans, englekoret. Jeg tipper at de holdt ikke munnen om det. Han visste nok hva som hadde skjedd. 3 vise menn som hadde kommet, de hadde flykta til Egypt fordi alle guttebarn under 2 år skulle drepes på grunn av han. Han hadde noen historier opp igjennom som han hadde hørt fram til han var 30. Han visste hvem han var, men han hadde ikke gjort noen ting. Men han var døpt og i vann og ånd. Og så ble han ledet ut i ørkenen, og der fastet han i 40 dager. Og så ble han fristet av djevelen. Det står at han har fristet på alt. Det er ikke noe vi har opplevd som Jesus ikke har opplevd sammen med oss, før oss. Men hvis Jesus trengte å faste i 40 dager, hva med oss? Hvis vi har lyst til å... Hvis vi vil innta mer, da. Jesus gjorde ingenting før han hadde fastet i 40 dager. Jeg tenker at det er et eller annet viktig med dette her, da. Og det er jo ikke bare han i Bibelen som hadde et gjennombrudd, kan du si, etter en lengre faste. Jeg leste også at de som ble eldst i Bibelen fastet regelmessig. Han, Franklin, som har skrevet denne boka, da, han har en påstand, og han mener at folk som faster regelmessig vil ha levd 25-40 år lengre. Det er en påstand han har. Jeg synes jo det var interessant, for at i min bibel så står det at dagene dine skal være 120 år, det er Gud som sier. Så står det et annet sted at de skal være 70 eller 80, ja, men du må se hvem kontekst står det i. Det står slit og masse greier, men Gud sa 120 da. Jeg tror potensialet er 120 da. Jeg fikk det veldig klart for meg når jeg ble frelst, for jeg trodde ikke jeg skulle overleve 21-årsdagen min, og det var vel så nære så mange ganger at jeg ikke gjorde det. Så når jeg ble frelst, så tenkte jeg at jeg skal få en for det tapte, det er vel lovt, så da skal jeg bli 121, så det går jeg for. Frisk og fin, og da
kommer han og forteller dette her, så tenker jeg at ja, kanskje det er noe i dette her da, som Gud liksom har lagt på mitt hjerte, at ja, jeg leser om Moses, og han var 120, og det, han var hentet hjem liksom, han øya hans var ikke sløve, og han manglet ikke livskraft. Jeg synes det er så gøy, og jeg synes det er så inspirerende. Og det er en ting, ting som man blir prøvd på, for at verden skriker om at det blir sånn og sånn når det blir så og så gammel. Men jeg finner ikke det Guds ord. Men vi blir lurt da, for verden, vi hører for mye på verden, og så som japper og japper og japper om hvordan det skal være. Jeg snakket med en kompis som sa at ja, men det blir jo sånn, se på alle når jeg er 30 år, så går jeg nedover bak og sånn, så sa jeg at ja, hva skjer når folk blir 30 år? De fleste blir foreldre, setter seg på sofaen med potetgullpåsene og så en flaske cola. Så er det livsstil, eller er det alder? Jeg måtte tenke litt på det, så var han vel enig med meg at det er kanskje livsstil, det er noe som skjer i livet til ganske mange en viss alder, som gjør at de kanskje blir litt mer stillesittende da. Og da linker du det til alder, og så har du ikke så mye med alder å gjøre, det har mer med livsstil og hvilke valg vi tar da. Så ja, det skulle jeg si ja. Det sto i den boka, men det merket jeg før jeg leste det, at det gjør noe med sansene dine da, faste. Så jeg kjente at jeg begynte å få mye bedre luktesans. Ikke det at den var dårlig fra før. Hørselen ble bedre. Synet ble bedre. Mange kvelder som jeg er sliten, så jeg kjente at jeg er sånn tåket i øya. Plutselig så forsvant det når jeg fastet nå her sist. Så var ikke det sånn på kvelden lenger. Hadde jeg klart syn på kvelden, for da var jeg trøtt, så ble det sånn. Men det bekreftet han at nei, det, sansene dine blir bedre når du faster. Hørsel, syn, følelighet. Alt blir bedre når du faster. Det er sikkert som han sier da, med blodbaner og det med andre. Liv er i blodet. Det er Guds ord. Skrevet for flere tusen år siden. Det klarte vel moderne vitenskap å finne ut for bare noen få år siden, at livet er faktisk i blodet. Men Gud visste det hele tiden. Så det er greit å holde det rent. Jeg blar litt i denne boka her, og så tar jeg bare krysset litt forskjellige type ting som jeg... Det står at det faste er beskrivet i Bibelen en tredjedel så mye som bønn. Det er han som skriver, så jeg har ikke dobbeltsjekket disse her. Men det betyr jo at det da er i tilfelle viktig. Det står jo at alle kan faste for lange perioder, men det er bare de kristne som kan få eller overnaturlige resultater da. Det er bare for oss. Det er litt sånn. Ja, det synes jeg var en bra greie da. Det snakket om, det er jo ikke noen som tror det her, men det er jo mange som tror på Herren, som tror at han kaster på oss sykdommer og det ene med det andre, at det er Guds vilje at du ble prøvd da. Jeg vet at det er jo ikke, men det er jo sikkert flere som ser og da, som ser på dette her, og da, hvis en tror det, hvorfor prøver han å kjempe imot det da? Hvis Gud har kastet sykdom på det, så er det ikke noe vits å gå til legen i hvert fall. For da, hvis det er Guds vilje, så er det ikke noe vits å kjempe imot. Det var en sånn tankevekker. Så da er det i hvert fall ikke noe vits i å prøve å kjempe imot da. Men det var bare en artig sak som jeg tenkte på her, og, som sto.
Men det er ikke Guds vilje at du skal være syk, så Gud tok all sykdom på korset. Guds vilje at vi skal være friske. Fasting fjerner stolthet. Fasting fjerner vantro. Store bokstaver. Det fjerner makta da, fra kjøttet. Det vil korsfeste kjøttet og fjerne dårlige vaner. Fjerner unaturlige lyster. Det bare brenner ut røttene til lysten i kjøttet. Fasting vil alltid bringe åpenbaringer og bedre forstand da, av Bibelen. Noen ganger så får du visjoner og altså, unspeakable glory vil bli manifestert. Så det er liksom sånn, han hadde 100 grunner for å, jeg gidder ikke å lese alle dem, men jeg plukker ut litt. Ja, når du mater en syk kropp da, så fôrer du også sykdommen. Men fasting, den utsulter sykdommen. Det er noe å tenke på det. Jeg driver med sånn fallviltjakt. Dyr som er skadet slutter å ete. Det gjør mennesker også. Men det er mange foreldre, hvis de har noen unger som er litt forkjølet, og de har mistet matlysten, du må ete, du må ete. Nei, kroppen sier nei til mat for å bli frisk. Det er sånn kroppen på en måte er laget. Han sulter ut sykdommen. Ja, det står jo mer om at han fjerner alt mulig sånn dritt da, i blodbaner, og at du forlenger livet. Det er den beste ungdomsrestaurereren som finnes. Så det er mange som bruker sminke, men faste er bedre hvis den vil se ung ut. Så og du blir ikke for gammel for å faste, og du kan gjøre det om du er ung eller gammel, du kan gjøre det om du er tynn eller om du er tjukk. De fleste kropper da, om du er tynn eller ikke, du har fettlager på innsida av blodårer, på innsida innvåler og alt som er, så selv om du er tynn så kan du faste. Han mente han Franklin at hvis du fastet over en lengre periode, du var undervektig, så vil du sannsynligvis legge på deg til en mer normal vekt, gå opp igjen etter en faste, for at du får nullstilt kroppen. Så kroppen vil tilbake til et sånt normal, og er du overvektig, så vil du rase ned i kilo, så vil du, sånn at du går tilbake igjen og bare stapper på, så vil du få en mer normal vekt da. Så det funker begge veier da. Og ja, det er en viktig ting jeg bør si da, i forhold til å faste. Så faster over en lengre periode, så bør du betenke at du bør bruke like lang tid på å begynne å spise igjen som du har vært i faste. Faster du nå over 10 dager eller over en ukes tid kanskje, så er det ikke bare å begynne å ete igjen. Det kan være direkte, ja, det er hasardiøst da. Jeg har gjort sånn feil fordi jeg var uvis når jeg begynte å faste, og jeg gikk i gulvet og trodde jeg skulle deva. Fasta lenge og begynte for hardt da, du må begynte veldig pent. Så har du fasta i ukesvis, så kanskje et par dager bare med å drikke litt utblandet eplemost eller et eller annet sånt nå. Kanskje et par dager og så prøve seg med litt kanskje noen kokte grønnsaker eller ja, det går an å spørre meg, og det går an å sjekke
sjekk noen av litteraturen til han Franklin Hall. Han har masse bra, så vidt jeg vet. Jeg har bare lest den boka, men han har peiling, da. Han, som sagt, er skrevet på 50-tallet, så det er gammel litteratur, men det er mye litteratur. Men han må være vis, da. Han kan ikke bare kutte ut og ete i 3-4-5 uker, og så bare kaste på en burger etterpå. Det går skikkelig dårlig. Så du må vite hva du driver med hvis du faster over en lang periode. Det er veldig viktig. Så jeg vil jo anbefale alle som tror til å ha en minimum 10 dagers faste i år. Hvis vi sier det, da. En utfordring. Nei, egentlig en gang i året eller mer, men jeg vil jo si at alle som tror bør faste, får prøve å faste en 10 dagers faste. Og det, ja, prøv da, så gikk det bare 3 dager, så greit da, men ha det som et mål da, at du kommer over den 10 dageren en eller annen gang. Og det kan hende du må prøve 3 forsøk da. Kanskje du ikke klarer første gangen, nei, men Gud er med, alt er mulig for den som tror. Men ha det som et mål da. Og som sagt, kommer over 10 dager, så har du ikke lyst til å stoppe. For da er det helt greit, og så har du lyst til å fortsette. Men det er frigjørende, og som sagt, spør Gud hva han vil. Det er mange som sliter med mat og overvekt. Ja, det er en fysisk greie, og det er en åndelig, ja, men hvorfor ikke få bryte dette her da med en faste? Hvis en sliter med det, Gud er med deg. Han har vist meg så mye gjennom faste. Jeg fasta lenge en gang, og da både snusa jeg, og så drakk jeg kaffe. Og så det var det siste jeg starta opp med, da. For at når jeg starta opp, jeg kutta jo alt når jeg fasta, og så starta jeg jo pent med å ete ting og tang, og så begynte jeg med kaffe og snus. Men kaffe og snus, det ga jeg meg etter en faste, og det var ikke noe jeg hadde planlagt. Jeg hadde ikke tenkt å verken slutte med det ene eller det andre, men Gud visste meg at dette trenger du ikke. Så da har jeg ikke drukket kaffe eller snusa etterpå, da. For Gud visste meg at du trenger det ikke. Ja, kaffe så faller, ja. Nei, det er vel ikke det, da. Men Gud sa til meg i hvert fall at jeg ikke trengte det, da. Så da er det greit. Da har jeg ikke tenkt å diskutere det med han. Men det var, for meg i hvert fall, så var det sånn. Jeg røyka fra jeg var en liten gutt, og når jeg åt middag, så var røyken best etter middagen. Og så snusa jeg også, for jeg var ganske liten. Og tok jeg meg ikke en røyk, så tok jeg meg en snus. Det var det beste. Uansett på god middagen var, så var røyken eller snusen det beste, sammen med en kaffekopp, da, selvfølgelig. Og det er jo ting vi har lagt oss til. Vi trenger ikke røyk, vi trenger ikke snus, vi trenger heller ikke kaffe. Vi trenger heller ikke det kakestykket. Jeg sier ikke at du skal drikke kaffe eller ete kake, ja, men hvis det er en avhengighet, da. Og i dag så er jo 99% avhengig av telefon. Ta en telefonfaste, men det jeg snakker om i dag, det er en vannfaste, da. Det er den frigjørende. Det er mange som jeg har prøvd alt mulig rart sjøl, og det er vannfaste jeg snakker om. For jeg har prøvd å bare drikke juicefaste. Det trigger den der matgreia. Du blir aldri kvitt den, da. Så den er ikke den. Jeg snakker om rent vann. Bare drikk vann. Så kutter du ut alt det andre, for vann gir ikke noe annet enn at det holder systemet i gang og renser ut og er med på den prosessen, da. Så jeg skulle si mye mer, men jeg ser at klokka går fra. Så sånn er det. Men ja. Hvis noen har noe mer spørsmål, så er det bare å kontakte meg og spørre, for det er masse ting jeg skulle si som jeg ikke har sagt. Men vann, bare vann, 10 dager eller mer, er min utfordring i 2024 til alle. Og prøv 3 dager, da. Går det ikke, så går det ikke mer enn 3 dager. Og så prøver du igjen neste gang, så blir det 5, og så kanskje 7, og så blir det 10, da. Må ikke klare det første forsøk. Men har du gjort noen ganger, så er det ikke noe problem lenger, eller. Da går det helt greit. Så det er som å lære å sykle, da. Har du gjort noen ganger, så går det av seg sjøl.
Men det er frigjørende. Det setter fri. Så det er ikke en religiøs handling, det er en frihetshandling. Og det er snakk om å gi seg over og prise Gud, og det er bare helt rått. Det hjelper. Takk for meg. Ja. Det er litt individuelt, tror jeg. Det er litt forskjellig fra folk til folk. Og så er det litt forskjellig for min del fra gang til gang jeg har fasta. Noen ganger så har jeg hatt greit med energi. Han Franklin mener at når du kommer over, jeg husker ikke mange dager, så kommer energien tilbake igjen, og så føler du deg mer energisk enn du vanligvis gjør. Det er ikke min erfaring. Han mener det, det er mange som mener det. Jeg har ikke erfart det, jeg er fasta en lengre periode nå, og da tenkte jeg at jeg går på en sånn 70%. Jeg fungerer, men jeg har ikke den gnisten. Det er min erfaring. Men som sagt, det er veldig individuelt dette her også. Så ja, jeg gjør jo fysiske ting, men sånn, har du en mer stillesittende jobb, så er det ikke noe problem i det hele tatt. Men hvis jeg sånn må gi ordentlig gass, så kjenner jeg at jeg har ikke noe gnist da. Jeg fungerer, men jeg har ikke noe gnist. Men mer stillesittende arbeid og sånn er helt greit å tusle litt og gjøre sånn. Men som sagt, han Franklin, han mener at du får mer energi. Og det er hans erfaring og mange andre, så at du får en power boost, rett og slett. Men det har ikke jeg erfart over noe lengre tid. Da. Ja. Ja, det tror jeg du kan, men det tror jeg bare hadde kjent på. Som en kompis av meg sa, at det tar litt salt, liksom, så forbinding av vann. Jeg har også tok salt noen prøvd det, og jeg synes det også på en måte trigger en viss sånn sultgreie, selv om det ikke er som sukker, liksom, som hvis du drikker eplejus, så tilfører det noe. Så min beste erfaring er å ikke tilsette seg selv noe som helst utenom rent vann. Tok sitrondråper i vann litt, bare for å få litt smak på tunga, liksom. Men jeg har kommet til at det er vann, og jeg har vært litt sånn kjei i munnen. Når jeg fasta sist, nå tok jeg faris uten smak, bare kullsyra gjorde litt rann med, for det blir litt sånn cotton mouth da. Du har litt sånn bomulltunge du kan ha. Så da gjorde det kullsyra litt, men jeg ville anbefalt ikke tatt noe salt eller smaksgreier i det hele tatt, og bare vann da, eventuelt faris. Eller kullsyre vann.